aktuelle transportøkonomiske tema som vi kommer til å lære mye om i dette kurset, det er dekket med eksempler fra de fire kulepunktene som dere kan lese. Første punkt, det er mer gods fra bil til båt. Det vi kommer til å lære der, det er at det er markedet som bestemmer. Det er vareeierne som bestemmer, og brukerne, de velger det transportmiddelet som dekker deres behov. Vi skal lære mye om hvordan etterspørselen virker, hvordan de da velger, og hva som påvirker deres valg. Og de velger nå mer og mer bil, fordi at det er fleksibelt, billig og økonomisk gunstig for vareeierne. Politikerne vil ha mer og mer båt, for det har en god miljøprofil. Men til slutt er det markedet som bestemmer. Og på dette feltet så kommer vi også til å se litt på, skal du klare å snu den trenden som vi lever med i markedet, så må det sterkere lut til. Mange av våre studenter jobber i det komplekse markedet som angår godsmarkedet og valgene der, og innsalgene for sitt eget transportmiddel. Og noen av studentene våre jobber med reguleringer, og også ønsker om mer gods på jernbane. Men det også bryter med markedets tyngdelover. Vi skal skjønne mer om hvordan markedet virker. Det neste punktet er det feltet hvor mange av våre studenter befinner seg. Det er planlegging av kollektivtransport i byene. Og det er fordi at kollektivtransport i byene har fått en viktig oppgave for å begrense køproblematikk, for å begrense miljøproblematikk. Og det brukes veldig mye penger på å gi et godt kollektivtilbud. Mange av våre studenter sitter i kollektivselskapene. De trenger å forstå brukerne. Hva virker på brukerne? Igjen er det markedet som bestemmer. Vil brukerne kjøre bil? Vel, da velger de ut fra eksisterende rammebetingelser. Og da må du bruke virkemidlene innenfor kollektivtransporten for å påvirke atferden til brukerne i den retning som en har målsettinger om. Og igjen så kommer vi til å være dypt nede i forståelsen av markedet, hva som påvirker brukerne, og hvordan kollektivselskapene kan hente brukerne fra markedet, og hva politikerne, regulatorene kan gjøre for å påvirke byproblemene gjennom kollektivtransport. Det blir et viktig tema i kurset. Mange av studentene våre jobber med det. Så dukker det opp det som ingen liker så godt. Det er å betale bompenger eller rushtidsavgifter. Da skal vi lære mye om hvordan rushtidsavgiften i byer og tettsteder virker, og hvordan de påvirker valgene igjen nedenfra for å forstå markedet, prise på en sånn måte at du skaper et grunnlag for at brukerne velger det som du ønsker deg i byene. Så til kulepunkt 4, som er et tema som nå dukker opp med stor aktualitet, som er på en måte et lite krydder i debatten innenfor transportøkonomi, og det er et eksempel på at markedet virker. Og det er markedet for utbredelsen av elbiler. Går vi litt tilbake i tid, så var Norge en produsent av elbiler. Veldig tidlig så hadde vi siktemål å produsere en bil som er Tink i Norge. Vi skulle være foregangslandet på å produsere elbiler, og vi begynte tidlig. For at vi da skulle stimulere
arbeidsplasser i Norge, så innførte vi det som er blitt verdens gunstigste ordning for elbiler. Den gang det ble introdusert, så var det for at vi skulle produsere elbilen i Norge, så det var en del av en næringspolitikk. I dag så lever da de gunstige skattebetingelsene videre, men vi har gitt opp å produsere elbil i Norge. Så nå har vi verdens gunstigste skattesystem for å stimulere til elbilproduksjon i andre land. Og da er det et kjennetegn at når de nye merkene på elbiler skal introduseres, så kommer store bilprodusenter først til Norge, fordi at vi har de gunstigste rammebetingelsene. Hos oss betaler du ikke importavgift og ikke moms. Det betyr at elbilen er nesten, i alle fall minst 100 000 billigere. Så staten taper skatteinntekter på hver bil tilsvarende over 100 000. Og det betyr noe i statskassen. Så er det veldig billig å bruke elbilen. Du betaler ikke bensinavgift. Nå er bensinprisen kommet opp i 16 kroner. Vi bruker nesten 30 milliarder på utgifter til bensin i året. Sant? Når du går over til elbil, så er elektrisitet så billig at du sparer tredjeparten, bare betaler du av driftskostnadene sammenlignet med en annen bil. I tillegg så går vi så langt, så sier at du skal kjøre, få lov til å kjøre i kollektivfilen. Du skal ikke betale bompenger eller fergeavgiftene. Og så får du gratis parkeringsplass, og i tillegg også gratis påfyll noen steder for elektrisitet. Da får vi et system hvor folk begynner å kjøpe elbil, og den øker i Norge. Og internasjonalt så er elbilen bare en kuriositet. Mens i Norge så er det nå en andel som begynner å vise igjen 3-4-5%, og det selges mye mer elbiler hvert år enn noen gang før. Fordi igjen, brukerne bestemmer. Brukerne ser at nå er kvaliteten så god at du går 20 mil på en moderne elbil uten å måtte tanke, og så ser brukerne at det er billig, og da velger de mer og mer elbil. I det lange løp så kan vi ikke leve med så gode ordninger. I det lange løp så blir dette dyr klimapolitikk, fordi at ordningene er så gunstige, så går selvfølgelig miljøbelastningen ned, men fordi at de er så vanvittig gunstige, så er dette også per i dag veldig dyr klimapolitikk. Det er et transportøkonomisk tema, å finne den delen av klimapolitikken innenfor transportsektoren som er kostnadseffektiv. Det er ikke elbilen per i dag. Men det vi er helt sikre på, skal vi få ned klimagassutslippene fra bilparken, så er vi helt sikre på at vi skal fortsette å stimulere biler som har små utslipp, som elbil, hybridbil, eller det som også nå kommer, hydrogenbil. Og vi har da et virkemiddel, skattesystemet, som er sånn, fordi markedet virker, så gir vi lave avgifter på miljøvennlige biler. Brukerne kjøper miljøvennlig, og i det lange løp så får vi en mye, mye mer klimavennlig bilpark. Ikke bare av elbiler, men hybridbiler og hydrogenbiler. Og de som fortsatt kommer til å kjøre bensinbiler om 30 år, det vil være biler som er så energieffektive
at CO2-utslippene allikevel ikke gir de store klimaeffektene i Norge. Så innen 2050 så er ikke bilparken i Norge noe klimaproblem, men til 2020 så er det ikke så mye vi får til, for dette tar litt tid. Og fordi at det da er så billig å kjøpe, så billig å bruke, så går dette også litt på bekostning av kollektivtransport. I stedet for én bil, så kjøper du én elbil, og hun eller han som før reiste kollektivt, velger å kjøre elbil. Og jo flere elbiler, for de som tidligere reiste kollektivt, jo mer undergraver du kollektivtransporten, og da får vi et rushtidsproblem i byene. Og da kommer vi tilbake til et stort tema i vårt kurs, og det er det som vil vokse opp etter hvert. Når bensinavgiften ikke lenger virker, så kommer vi til å få det som heter veiprising. Så alle som kjøper elbil kan bare vende seg til. Det er gunstig en god periode, men pø om pø så vil avgiftssystemet tilpasse seg sånn at fordi at du ikke betaler, gjør opp for deg gjennom bensinavgiften, så kommer det da veiprising som gjør at du gjør opp for deg gjennom veiprising. Det er et tema som dere skal få i dette kurset.